Sverre Ludvigsen, gratulerer som ny Norgesmester I senior-event. Hvordan har du det nå? Helt fantastisk. Det helt sykt. Det det. Jeg hadde ikke trodd dette. Men hvordan det å spille mot bare seniorer? Det noen forskjell fra main eller fra noe annet event? Nei, fordi at korta spiller, det jo bare å spille. Og så det jo en kjempegjeng da. Det helt fantastisk. Det har vært ordentlig god stemning rundt alle bordene. Det har jeg fått med meg. Men altså, hvordan, fortell litt om spillet ditt. Fortell for eksempel om siste hånda nå. Hvordan, fortell litt om det. Siste hånda med konge 10 ruter. Floppen kommer med ja, 2 ruter da. Og tørn kommer med selvsagt en 10-er. Han går jo all in. Det klart jeg må si det. Og treffer. Det jo så deilig. Det jo veldig deilig. Men altså, hvordan har spillet vært gjennom turneringen nå? Det har vært tungt. Vi starta egentlig gårsdagen med ja, jeg var hadde lite stack. Men har kjempa og har treffet og har gjort det samme her på finalebordet. Det har vært floppene har vært med meg. Jeg må si det. Det litt deilig. Det deilig. Men altså jeg må jo spørre, jeg har spurt de andre også som har vunnet I år. Hva skal du gjøre med pengene? Nei, det vet jeg ikke. Det vet jeg. Har ikke tenkt så langt? Nei, har ikke tenkt. Bruket det litt I nye turneringer? Det jo godt mulig, men det jo ikke, helt ærlig, det ikke penger vi tenker på når vi spiller. Det ikke det. Så jeg visste ikke hva det var I minst en gang. Jeg. Helt ærlig. Jeg visste ikke hva det var. Du vet det. Jeg vet ikke hva det nå heller. Nei, ikke sant? Det liksom, du vil ikke tenke på det? Nei, jeg, som sagt, jeg vet ikke hva jeg vinner en gang. Helt ærlig. Men da synes jeg du skal gå og finne ut av det. Ja. Og nok en gang gratulerer så mye med seieren. Takk. Fantastisk bra. Takk.